Leksjon ble til 2020-sesongen fornyet på en lang rekke områder. I praksis ble den nye generasjonen bygget opp helt fra bunnen av, og med blanke ark kan man også innfri nye ønsker fra kundene. Et ønske har vært å få klar sitt velkjente TerraTrack beltunderstell på de tradisjonelle ristetreskerne. Det er nettopp det vi ser her, på treskeren til Jo Poppe, som er den første i landet. Jo driver som gårdbruker med stor plante- og husdyrproduksjon i Onsøy i Fredrikstad, og han har lang erfaring med ulike klasmaskiner. Da han valgte å fornye treskeren denne gang, falt valget på Leksjon 5500 TerraTrack, den største modellen med 5 ristere. Som vi kjenner fra tidligere, er verksbredden på Leksjon enten 1,42 eller 1,70, uavhengig av om det er ristere eller rotorer som står for sekundær utskilling. Det som derimot er nytt med nye Leksjon, finner vi i selve hjertet på treskeren. Akseleratoren foran slageren, kjent under forkortelsen APS, har nå fått selskap av en ny separasjonstrommel plassert bak slageren. I tillegg er også slagerdiameteren økt fra 600 til 755 mm, og i sum bidrar endringene til å løfte kapasiteten med intet mindre enn 25% på ristemodellene. Treskesystemet er skånsomt mot halmen fordi avlingsstrømmen er rettlinjet, og ved innstilling jobber alt synkront. Derav navnet APS Synflow Walker. Følger vi kornet videre på sin vei, har vi under risterne det velkjente Jetstream, som er standard på alle Leksjon-modeller. Rensesystemet inkluderer aktiv styring av solene, og 3D-funksjonaliteten kompenserer opp til 20% på tvers av kjøreretningen. Avlingen fordeles dermed jevnt over solene, og ytelsen forblir stabil. En annen funksjon som også bidrar til jevnt høy kapasitet er Autoslow, automatisk justering av viftehastighet og solåpninger i opp- og nedoverbakker. Korntanken rommer 10 000 liter og tømmes med 110 liter per sekund. Fra føreplass ser man nå tømmerøret enklere enn før, fordi svingvinkelen nå er økt fra 101 til 105 grader. På sin vei opp i tanken måles for øvrig avlinga ved hjelp av kvantimeter, og fra føreplass kan Jo følge med på variasjonene i både avling og fuktighet. Etter at et skifte er ferdig høstet, kan han deretter gå inn i Telematics og se på avlingskart, basert på dataene som er automatisk lastet opp fra treskeren. Til forskjell fra lillebror og julemodellen Leksjon 5400, som ellers er helt lik, har Leksjon 5500 TerraTrack fått økt sin motoreffekt til 408 hestekrefter. Kreftene utnyttes så smart som mulig, og alle Leksjon-modeller leveres nå med både Dynamic Cooling og Dynamic Power som standard. Førstnevnte justerer kjølevifta etter behov, sistnevnte justerer motoreffekten automatisk etter driftsforholdene, og sammen bidrar de til så lavt drivstoffforbruk som mulig. Når det gjelder beltunderstellet, har Jo valgt den mellomste bredden på beltene, 735 mm. Bæreflaten kontra dekk er vesentlig økt, transportbredden er 3,49, og treskeren kan dermed flyttes uten bruk av følgebil. Som standard leveres halmkutteren med 52 kniver, men Jo har oppgradert til Special Cut-kutteren som kutter halmen med 72 kniver. Jo har også valgt å utstyre treskeren med fabrikkmontert autostyring, LED-lys på skjærebordet, og luftkompressor for rask og enkel rengjøring, for å nevne noe. Vi gratulerer Jo med en fantastisk flott høstemaskin, og ønsker lykke til! Går du også med tanker om en ny tresker, er du hjertelig velkommen til å ta kontakt med din lokale Klas-forhandler.